I dag jeg på banen og skal teste litt ny ammunisjon. Jeg har tidligere brukt HN 125 grain med 4 grain 320. Settedybde på 28,8. Den HN-kula har jeg vært ganske fornøyd med, men det har vært noen småting som gjør at jeg velger å gå bort fra den. Blant annet så begynner den å bli ganske dyr, og jeg synes det er litt mye defekte med kula. Jeg bruker jo en 650 og Dillon 650 og Mr. Bullet Feeder å lade med. Og i dropptuben så er det en del av kulene som setter seg fast. Og det begynner å bli veldig lei. Da blir det en hel stopp i hele prosessen. Og i tillegg så er det en del av kulene som er deformerte. Og så er kuleformen på den kula ganske vanskelig for det, den materen. Det er den her. Det er hølspiss. Den var full av grus. Og den er, det vil si at han kommer opp ned en del kuler da. Cirka 100 av 100 skudd så er det i hvert fall en 4-5 som kommer feil vei. Det er ganske irriterende når du skal lade 1000 skudd eller hvor mange du skal lade. At du må snu kula for hånden da. Har ikke investert så mye for å lade så manuelt. Så i dag skal vi kontrollmåle HN i begge pistolene. Så har med meg begge pistolene. Det er den jeg har skutt match med lenge nå. Og så er det den som er da den nye som jeg driver og bygger opp til matchpistol. Det er en Zed M2 kronograf som jeg hentet meg i går. Og så er det da gamle HN-kulene, og her har vi da Ares 130 grain, og jeg har med meg Alsapro 124 grain. Nå har jeg satt både Alsapro og Ares har jeg satt på 29 mm. Det er bare for å ha noe å gå ut ifra. Jeg liker litt kortere patronlengder. Jeg har for meg at det veksler lettere i shadowen. I hvert fall når jeg gikk ned fra 29 til 28,8 så unngikk jeg en god del mateproblemer. Vi får se om det vedvarer. Hvis du ikke har sett en kronograf før, kanskje ikke vært på match og sett så veldig nøye, så er det her sånn er da en kronograf. Så det man gjør er at man skyter da gjennom her, sånn at man har den første her, den starter en klokke, og den siste her, den stopper klokka. Det vil si at når du skyter gjennom, så starter du tiden herfra, og stopper den her, litt som politiet når du kjører for fort, så måler den da hastigheten. Den går på lys, og nedi der sitter en sensor. I tillegg her så sitter det IR-skjermer, sånn at man slipper, for hvis du ser ut på banen her nå, så står jeg i skyggen. Og det kan være litt problematisk å kronografere i skyggen. Jeg har vært med på og så skulle kronografere, og det kronet går helt fint, og så kommer sola gå bort bak en sky, eller at det blåser litt i træret og det blir litt skygge over kronen, så har vi problemer da. Disse her sånn er koblet sammen med her i ledninger til det her, som er da hjernen. Der har vi den da start og stopp. Skruer på den. Håper du ser her. Og da teller den skudd. Antall skudd man har skutt. Og han teller da... du får opp da hastigheten her da. Så da skal jeg skyte først.
tre skudd av H1 gjennom den nye 16 og tre skudd H1 gjennom den gamle. Skriver jeg opp hastigheten på skudd 1, 2 og 3. Så regner jeg ut gjennomsnittet. Og så regner jeg ut hvilken faktor jeg får. På SNO i helga så hadde jeg i den, med den gamle H1-ammunisjonen, så hadde jeg da 129,8 eller noe sånt nå. Og da var det ganske kaldt, så da regner man ligger rundt 130 i dag. Så da skal jeg prøve å sette dere, så dere ser både kronografen og litt forskjellig. Vi kommer helt sikkert til å bare spole herfra. Da er det tre skudd med den nye CZ-en. Det er den. Skal vi se hva vi får. 1027. 10.57. Det. 10.49. Ok. H1-kulen er jo 3.56 kaliber. Det vil si at de er jo litt større enn en vanlig 9mm som er 3.55. Da har vi average 10.44. 44. Og det er, kan regne ut med telefonen. Mange apper her, så 10.44 delt på 125, sånn det veier. Nei. 1040 ganger 125. 130,5. Så da er vi innenfor det ønsker å ligge, 130,5. Ser der. Så det er jo en veldig god ammunisjon, og mild og fin rekyl. Så jeg ønsker å ha med meg den videre, men da bytte kulene som sagt. Skal vi se, clear. Prøv på nytt. Sånn. 10.29. 10.42. 10.25. Da har vi average 10.32. 1032. 1032 ganger 125, det er 129 blank. Så det er akkurat det jeg vil ligge. Skal vi se, Ares, 4 grain. Og det er, jeg laget med, hvis det er 4 grain, er den med strek på. Tre skudd der. Clear. 10.71. Melding. 10.71. 10.98. Da har vi en average på 10.80. Og det henger jo igjen på greip, siden det er da 130 grain. Så vil den ligge, frontier er jo 120, nei, H1 er jo 125. Så Ares er 5 grain tyngre.
Så den på samme kruttmengde, så vil den ligge en god del over. 1080 ganger 130, det er 140,4. Og det er 15 i påfaktor for mye, eller for mye, mer enn hva jeg vil ligge på. Jeg vil ligge på nei, 10 i påfaktor, men jeg ikke 15, 10. Jeg vil ligge på rundt 130, for da har jeg 5 påfaktor ned, som er fint da på hvis det er veldig kaldt, eller hvis at en krono er, ikke er lik som min. Og så er det det at det er ikke noe vits å gå ned til 125 i forhold til 130. Du merker ikke så mye forskjell på rekyl allikevel. Så skal jeg prøve med den gamle 140 grain RS. Clear. 1050. Det er average 10,58. 105, ja. Den var, det er nok litt trangere løp på den gamle, nei, på den nye enn den gamle. Den gamle pistolen er brukt en god del. Vi skal prøve 5 til i hver. 3 til, mener jeg. Rett på, skal vi se. 10,72. 10,79. 1118. Da får vi en 10,89. Ok. Tre siste i den gamle shadowen. Clear. 10,62. 10,64. 10,48. Aner ikke hvorfor han så ustabil. 10,58. Det helt samme snitt som i stad, faktisk. Jeg skjønner ikke hvorfor han 10,60, 10,60, 10,40. 10,48 da, så det ikke så ille. Jeg må spørre noen som kan litt mer om lading enn meg. Skal vi se, 3,7 grain. Jeg regner med at den er nærmere. Jeg kan nok gå ned til 3,5, tenker jeg, og så 28,8 kule overall length. 3,8 grain, det den med kryss på. Det den, 1 og 3. Den nye først. Clear, clear. 10,22. 10,36. 10,15. Det er nok litt lite. 15. Average er 10,24. Det er tung kule da, skal vi se. 10,24 ganger 130. Hvis han veier 130 da, det er 133. Så det er faktisk right on. Se den gamle da, om det er noen forskjell der. Tusen, det er nok
Ja, kan du faktisk ligge der på 130 grain. 993,2. 1002. 1002. Det average 998,4. Det nok for lavt. 2,4. Nei. Ganger 130. Ja, det faktisk 129,79. Hvor langt ned kan jeg gå da? Skal vi se. Du kan ha 961,8. Ja, ikke sant? 961,8, 962. Så masse fart å gå på her da. For så vidt. Skal legge fire stykker i denne nå. Fire, fem faktisk. Clear. Skal vi se hva han... 970. 1050. Det er veldig, veldig fin å kontrollere da. Se. Da det 4,2 grain. 1, 2, 3. Det nok alt for mye. Prøv på gammel først. Nei, ny først. Skal se. .1098 351 skudd. Det kan vi vel kalle error. Sånn. Hva er klokka nå, eller? Jeg har gått over for strøm. Selvfølgelig. Så funker nå i det hele tatt, da, tror jeg. Ja. 1095. Siste da, på denne tingen. 1099. Det må jeg regne ut average for hånd. 1, 2, 3. Den gamle. 1079. 1060. 1089. 1089. Average. 1079. Nei, 1076. Det jo kjempehøyt. Det jo ikke vits å ligge så høyt engang. Så, da tar vi de her som 4-2. Så skyter vi opp de rett og slett. Bare på gøy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Skal jeg se hvor man ligger her da, for å treffe. Den går rett på den, faktisk. Så presisjonsmessig var den jo veldig god. Det vel ned til de stålene der. Jeg vet ikke om dere ser det på kamera, men ned til stålene der så det vel en 20 meter cirka. Og det var rett på. Ok, da har vi testet Ares. Da får jeg regne ut
average med en gang da. 1098 pluss 1095 pluss 1099 delt på 3. Nei, gange 3. Delt på 3. Det er minus da. 1098 pluss 1095 pluss 1099 er lik 2300 delt på 3. 700. Det stemmer ikke. 1098 pluss 1095 pluss 1099. 3292, ja, delt på 3. 1097,3. Sånn, og det er ikke noe vits å krone den 4,2 lenger. Da er vi... Det er alt for høyt uansett. Da er vi på Alsa Pro. Her er lada 4,2 grain på 124. Det er det jeg har lada før med Frontier. 124, og Alsa Pro er samme kuleprofil, samme kuleprofil som Frontier, og de er like store 355. Skal vi se. Her. 1040. 1033. 10.30. Da har vi average 10.34. Prøver vi 3 Alsa Pro her, 1 og 3. Clear. 9.87. Det er tydelig at det løpet er slitt da. 10.38, eller kanskje 10.20, 20, average 1014. Her er det da, siden den her veier 124 i stedet for 130, så må du gå mye, mye høyere opp i hastighet. Så snitt 1014. 14 ganger 124, 125,7. Kravet i minor er jo 125, så 125,7 det er veldig lavt. Det vil si at jeg må opp enda mer. 1034 ganger 124, det er 128. Det er klart, i den gamle, nei, i den nye, så har du jo... 1034 i snitt, og det er jo da 128 i faktor, 128,2, så det er jo god margin. Men når den samme ammunisjonen da lager 1014 i den her, så er det litt lite fres. Det vil si at for å frem til jeg får bygd ferdig den nye, så må jeg bruke den gamle på match. Og når den nye er ferdig, så blir den gamle backup. Og da må den gamle også klare samme, eller klare minor-kravet med samme ammunisjon. Vi får se. Prøv en gang til med 124, Alsa Pro. 997, ja, det er ikke sikkert det er... 0,3. Det er ikke sikkert det er pistolen, faktisk. 1005. 1031. 1031. Average er 1011. Det er for lavt. Så det er 125, et eller annet. 1011 ganger 124.
125,3. Og det tør ikke jeg å satse på, og du får ikke noe fordel med den heller. Den gamle igjen. 1011. Du 44. 10.48. Så klarte jeg å glemme å nullstille, så da en average share 1011 pluss 10.44 pluss 10.48 delt på 3 1034. Det på samme hastighet som de andre, men jeg synes fortsatt det litt lite. Ja, da har vi kronografert i dag. Tallene nå sier at Ares 130 framfor Asapro. Så følg med!